Ingen tvil om at interessen har vært veldig stor for Age of Conan. Allerede før lanseringen så har 5 millioner unike besøkende vært inne på websiden. Reporter Kåre Skar, du er på lanseringsfesten, og er det like stor interesse der i kvelden? Her kan jeg trygt si at det er like stor interesse, og nå gjør altså Kong Conan sin entré på tronen her oppe. Det betyr altså at 5 års arbeid med å lage Norges største nettspill og dyreste nettspill endelig er klart for lansering. Og da må man selvfølgelig slå på stortromma og slå slagsverdene sammen. Skal vi høre hva Kong Conan sier her, kanskje? And bids you welcome to his war camp, nested here, high in the mountains of Norway, in the shadow of the wizard's tower. Let's hope he does not bother us tonight. Ja, nå er altså Kong Conan kommet hit til Holmenkollen, og da passer det for så vidt å gå over til noen av de som har vært med og utviklet det spillet. Erling Ellingsen, gratulerer med dagen. Tusen takk for det. Hvordan er det å se Conan på scenen? Det er helt fantastisk, for jeg satt faktisk og skrev denne dialogen i går kveld, så jeg blir nesten rørt i tårer. Du, det at man har kommet så langt som dette, det har vært 5 år, hvor vanskelig har det vært å utvikle dette spillet? Dette er et av de mest avanserte spillprosjektene som noensinne har laget. Det har tatt ufattelig lang tid, det har kostet mye penger, og det har vært over 200 mennesker som har vært involvert i produksjonen. Så det er en vanvittig stor prosjekt, det er det. Ja, altså, vi har hørt at det har vært snakk om 100 millioner kroner, men noen har også sagt 200 millioner kroner i kostnader for å utvikle spillet. Det åpenbare spørsmålet er, hvordan skal dere tjene det inn igjen? Du, det vil jeg egentlig ikke spekulere så veldig mye i, men vi er jo selvfølgelig avhengig av at vi vil gjøre det bra med Conan, men det tror vi virkelig at vi kan få til. Den feedbacken vi har fått fra presse er jo helt fantastisk. I dag så er det faktisk 100 journalister fra utlandet her. Du har BBC, The Times, Sky TV, alle har flytt inn for å være vittne til denne lanseringen Age of Conan, så det er tydelig at vi har noe bra her. Ja, når vi ser rundt oss, så ser vi jo faktisk hvor stort dette her er. Er det slik at spillindustrien i Norge er en underkjent bransje? Det er det på mange måter. Den er jo veldig, veldig liten. Den er jo nesten ikke eksisterende. Vi er jo omtrent det eneste selskapet. Men vi håper at hvis Age of Conan gjør det skikkelig bra nå, at det vil gi grobunn for andre selskaper som kan ligne på oss, og som kan gjøre det samme. For spill er definitivt kultur på alle mulige måter, og det bør likestilles med filmbransjen på alle måter. Ja, for å ta en sammenligning med filmbransjen, Norges dyreste film, Jeg er Dina, den kostet 141 millioner kroner. Dere er jo på en måte, dere er jo større enn filmbransjen allerede. Ja, det er vi på mange måter, absolutt. Spillindustrien har da for eksempel gått, på global basis har det gått forbi musikkindustrien i omfang. Kan du forklare kort hva dette spillkonseptet deres går ut på? Ja, altså Age of Conan er et nettspill. Du logger deg på internett, og så alle de andre figurerne du ser i spillet er faktisk ekte mennesker som går rundt, og som er da fra hele verden. Så det er da bare premissene for spillet. Og alt er da satt i Conans verden, som heter Hyboria. Og da skal du skape din egen figur, og du skal gå på forskjellige eventyr gjennom denne historien. Og du vil bygge figuren din opp, og du vil bli rikere, og du vil få bedre utstyr, og du vil bli flinkere. Og det er egentlig det der, det er et rollespill på internett. Dette blir et slags abonnementsbasert inntjeningssystem, da, hvis jeg forstår det riktig. Det er riktig, altså du må kjøpe spillboksen i butikken for en sum som ligger rundt 399, selvfølgelig varierende. Og så går du hjem og installerer det på PC-en din, og så har du den første måneden gratis. Og etter det må du da betale et månedsabonnement. På 100 kroner? På rundt 100 kroner, ja. Og det vil da være nok til at, hvor mange spillere er dere da avhengig av for at dere skal gå break-even? Du, det vil jeg ikke spekulere i. Med tanke på at vi er et børsnotert selskap, så må jeg være litt forsiktig med hvor mye jeg spekulerer i tall. Men vi er veldig sikre på at vi kommer til å gjøre det veldig bra med Conan. Hvorfor det? Jo, jeg tror det har litt med det spillet vi sitter på. Vi ser at det spillet er fantastisk bra. Det gjenstår selvfølgelig å se hva markedet synes når de får det. Men den feedbacken vi får fra presse verden over, tilsier at vi sitter på noe bra, for vi får veldig mye rosende omtale allerede nå. Vi har vunnet mange, mange spillpriser. Jeg skjønner.
Hva gjør dere nå da videre i de neste dagene? Det slik at spillet mulig å spille fra nå av, eller hvor lang tid tar det? Altså, spillet lanseres offisielt i Norge på 23. mai. Men du ville faktisk kunne spille det allerede i slutten av denne uken. Jeg skjønner. Og vil det ligne på det vi ser her? Absolutt. Dette en typisk scene i Conan, der du kjemper med sverd og med skjold og alt mulig. Og du kan til og med gå opp på en hest og slåss mens du på en hest. Det et brutalt spill, skjønner jeg. Ja, altså, det et voksenspill, og det legger vi ikke skjul på. Det et spill som ment for folk over 18 år, og det merker vi klart på boksen. Hvis dere velger en 18-årsgrense, ikke det samme som å utelukke et segment med barn og ungdom? Ja, jeg kan skjønne at du spør om det, men faktisk så viser undersøkelser at gjennomsnittsalderen på en online-spiller ligger i midten av 20-årene. Så det faktisk et stort utappet marked her, for det mange som godt voksne og som tenker at disse spillene basert, de ment for barn og unge. Mens nå kommer da Age of Conan, så vil kunne kanskje appellere mer til de, for det et voksen spill som tar for seg seriøse problemstillinger, og det behandler deg som en voksen person. Ok, tusen takk skal du ha, og lykke til videre i kveld. Ja. Og da ser det ut som slåsskampen her over også, og da setter vi tilbake til Bergen. Ingen tvil om at spillet Age of Conan er populært. Websiden er allerede ranket til blant de 2000 største i hele verden, og altså 5 millioner unike besøkende inne til nå, og det før lanseringen. Vi skal videre, nyhetskanalene.